Hei og velkommen, og i dag skal vi ta en unboxing på Apple TV 4. generasjon. Denne her har 32 giga intern lagringsplass. Den finnes også i 64 hvis du ønsker å ha mer enn 32. På baksiden så får du litt informasjon, og det er da 32 giga intern lagringsplass. Det er HDMI-inngang på den. Det følger med en fjernkontroll, det følger med en power-kabel og en lightning to USB-kabel. For å åpne boksen så er det egentlig bare å ta av lokket. Rister litt grann, så får man den ut, så klart. Det første du ser når du har åpnet opp den, er Apple TV-en, og til høyre så har man så klart fjernkontrollen til Apple TV-en. Den er litt annerledes enn 3D-generasjon, fordi 3D-generasjon hadde en mer en runding med knapp, som du kan navigere deg rundt i menyen. Denne her har en mer touch, som du kan da navigere veldig lett. Selve Apple TV-en kommer jo så klart med en beskyttelse som man veldig enkelt tar av ved å bare ta av den teipen som er rundt den. Når du har gjort det, så må du ta av lille delen under for å få fram den nydelige Apple-logoen. På siden av Apple TV-en, eller rundt hele Apple TV-en, så har du en liten beskyttelse igjen, som man bare tar av, og da vil man også finne inngangene på Apple TV. Her så ser du da powercorden som skal inn i der. Man har også HDMI-inngang, og så har man da Lightning to USB. B-inngangen, og så klart internettinngang hvis du da ikke har noe trådløs internett. På toppen så ser man at det står Apple TV, sånn er en ganske elegant, fin design. I boksen så finner man jo da powercord. Den er en helt standard powercord som da følger med de fleste produktene som kjører på sånt. Det neste man finner er jo Lightning to USB-kabel. Den er til å lade opp da fjernkontrollen hvis man trenger det. Så får man så klart med klistermerket som er helt standard på Apple TV-en, og en brukavvisning som da er la oss komme i gang. La oss ta litt nærmere titt på selve Apple TV-en. Når du bruker Apple TV-en for første gang, så må du gjennom en liten setup, og det går ganske veldig kjapt. Så når du har gjort det, så kommer du til menyen her, og det første du ser er Movies iTunes, det er Apple Store, det er bilder, musikk, så kan man søke hvis du har lastet ned en del. Etterpå så finner man datamaskiner, innstillinger, og så har vi noen apper jeg allerede har lastet ned, som er YouTube og Netflix, som jeg bruker ganske veldig mye. På App Store så er den helt lik som App Store som Apple kjører. Der kan du laste ned spill, du kan laste ned apper og alle de tingene der. Men la oss se litt på hvordan menyen på innstillinger ser ut på Apple TV-en. Da går man inn på innstillinger, og da ser man da litt informasjon. Da har man generelt kontoer, man har altså lyd og video, AirPlay, man har fjernkontroll og henheter, apper, nettverk, system og dvale. Det var alt jeg kunne vise dere i dag, så håper jeg dere likte videoen. Og like, ikke glem det. Ha det bra!